Hei, jeg heter Håkon, og jeg er barnevernspedagog. Og jeg er stolt over å være barnevernspedagog. Det høres kanskje rart ut, med tanke på all den kritikken som barnevernet har fått. Med saker som har gått mot dem, i internasjonale domstoler, filmen Mrs. Chatterjee vs. Norway. Men ja, jeg er faktisk stolt over å være barnevernspedagog. Men jeg forstår så jækla godt at folk er redde når de kommer i kontakt med barnevernet. Det er helt naturlig. Barnevernet er vel et av de organene i Norge som har aller mest makt, og som har makt til å ramme mennesker der det gjør aller mest vondt. Barna våre. Jeg vet at på tross av at jeg har vært barnevernspedagog siden 2008, og jeg har jobbet på institusjon siden jeg var 17, så jeg har vært mye i kontakt med forskjellige deler av apparatet. Og jeg har sittet som meddommer i Nedre Romerike tingrett. Også hatt barnevernssaker der. Og jeg har stått på begge sider i fylkesnemnda, argumentert for omsorgsovertagelse, og argumentert mot omsorgsovertagelse. På tross av det, så vet jeg det at hvis barnevernet hadde kommet inn i min familie, jeg har tre barn, så ville jeg kjent, hva gjør jeg nå? Jeg har en diagnose innenfor psykiske feltet. Jeg er ikke enig i den diagnosen. Og jeg har kommet meg gjennom de problemene jeg hadde selv ved å bruke mine egne krefter. Mine egne ferdigheter som terapeut. Men med en sånn diagnose som jeg har, så er det faktisk ikke helt urealistisk at barnevernet skulle komme inn i min familie. Så da tenkte jeg, ok, nå skal jeg prøve på litt hjelp til selvhjelp. Si at barnevernet hadde kommet inn hos min lille familie. Nå, jeg er munk nå, så nå har jeg ikke noe. Og barna mine har blitt over 18, så nå er det på en måte litt teoretisk. Men hva ville jeg gjort? Ok, først av alt, jeg ville studert. Jeg ville satt meg ned med barnevernsloven, og jeg ville lest den. Jeg ville lest en kommentarutgave av barnevernsloven, for å vite hva er det egentlig de snakker om. La oss si at det hadde vært angående en sak, si med mobbing for eksempel. Jeg ville lest utdanningsloven eller lov om opplæring, særlig paragraf 9a. Hva er det som skolen har som krav til seg? Det er viktig. Du må utdanne deg selv. Ok, så vet jeg at det ville vært et innledende møte. Jeg ville tatt med opptaksutstyr. Altså det som jeg så holder i hånda her nå, iPhone min. Jeg ville lagt den foran meg på bordet, så ville jeg sagt til saksbehandlerne. Siden jeg har jobbet i barnevernet, og sitter og skriver masse referater, og vet hvor fort det kan gå, og hvor lett det er å mistolke et eller annet, eller skrive noe feil, så ønsker jeg opptak av samtalen vår. Jeg regner ikke med at det er noe problem. Jeg kan få en kopi av opptaket etterpå. Hvis de hadde sagt at det var et problem, så er det faktisk deres problem. Det er min fulle rett
som deltager i et møte og spille inn samtalen. Og det er noe som datatilsynet har vært tydelig på, at du kan også gjøre det skjult, men jeg ville foretrukket å gjøre det helt åpent. Det er noe en ting. La oss si, prøv å sette meg inn i en annen situasjon, si at det ikke var meg det gjaldt. Si, skal jeg være hypotetisk, si at jeg for eksempel hadde vært rusmisbruker og vært tungt inne i det. Og så hadde jeg opplevd sånn som jeg vet har skjedd på et kontor ikke langt unna det i nærheten av gamle byen i Fredrikstad. Det var en fin måte å si det på. Der hyrer de inn en nærmest en samurai. En konsulent som fikk i oppgave å gå og ta de som hadde hatt problemer med rus og fikse de sakene. Denne konsulenten hadde, så vidt jeg husker, 5 omsorgsovertakelsesaker samtidig. Og det er helt horribelt. For enhver som har jobbet med sånne saker vet hvilken belastning det er å jobbe med de. Det er sånn som du burde i hvert fall ikke ha mer enn en per år, fordi at det krever så mye oppfølging. Du er nødt til å ta hensyn til personene, foreldre og barn. Det er så mange hensyn som må veies opp mot hverandre. Og det er en jækla stor belastning personlig. Jeg har sendt bekymringsmelding. Og jeg vet hvor mye det kostet meg å trykke på den knappen som sendte den inn. Det gjorde jeg. Det satt langt inne. Jeg brukte 2 uker før jeg orket å sende den inn. Så, men si det da. Jeg har kommet ut av rus. Jeg har et godt forhold til barna mine. Men dessverre så har jeg vært i kontakt med hjelpeapparatet, og det blir brukt mot meg. Og jeg har tatt urinprøver, vist rene urinprøver, gjort alt det jeg skulle. Det første jeg ville tenkt, altså en ting er det å spille inn, men en annen ting er det at jeg ville brukt det sosiale nettverket mitt. Og da snakker jeg ikke om alle disse hatgruppene som finnes. Det hjelper ikke å sitte i en sånn liten lukka gruppe, eller en stor lukka gruppe, og si at barnevernet må legges ned, og barnevernet må ditt og datt. Vi hater barnevernet, nazi, alt det her greiene som blir sagt. Det hjelper ingenting. Ingenting! Hat skaper mer hat og motstand. Rett og slett, så enkelt er det. Det snakker om å tørre. Du må tørre da. Jeg snakker om meg selv. Jeg måtte tørre ut og eksponere meg selv. Og si, ja, jeg hadde problemer med rus. Det har vært perioder i livet mitt hvor jeg var så ruset at jeg ikke burde hatt omsorg for et barn. Men der er jeg ikke nå. Jeg har klart å komme meg gjennom det. Jeg har kommet ut på den andre siden, og jeg er fanken så mye sterkere på grunn av det. Jækla mygg. Å rekke ut. Ikke i lukka hatgrupper, men åpent. Det ville jeg gjort. Jeg ville tatt kontakt med lokalaviser, fortalt om hva som skjer.
Jeg har vært med på å gå til en lokalavis RB med en foreldre, hvor det var snakk om at barnevernet skulle inn med en veldig inngripende prosess. Og etter den artikkelen som var der, så forsvant saken. Medias makt er fantastisk stor. Så hvis du har muligheten til lokalaviser, nasjonalaviser for den saks skyld, tør å fortelle hva du opplever. For det er faktisk sånn, både i rettsapparatet vårt, og i samfunnet, du har rett til en ny sjanse. Om du har rotet seg livet ditt, og du rydder opp i det, så har du rett på en ny sjanse. Ok, det var det. Åpenhet. Tørre å være åpen. Og mer. Dokumenter. Samle på alt av dokumenter. Lag et system for deg selv, hvor du samler alt. Og så kan jeg si, hvis si at jeg hadde da, enten jeg var da, hvor jeg ikke er tidligere rusavhengig, eller da fordi at jeg var gæren, som jeg jo absolutt er, stolt over det. Si at jeg møtte på en saksbehandler på barnevernskontoret hvor vi krasjet fullstendig. Da hadde jeg tatt kontakt med lederen. Jeg har kommet med konkrete eksempler på at dette her funker ikke. Fordi, og da er det ikke sånn, jeg liker ikke ansiktet på henne, eller jeg synes han var litt nedlatende. Så jeg snakker om virkelig, da skal det være gode grunner til å si at for at denne saken skal få best mulig utfall for barna og foreldrene, så må det komme en ny saksbehandler. Og det krever jeg. Jeg ville krevet det. Jeg vet ikke, det er lett. Absolutt, jeg vet det er mange som har prøvd. Men det går an. Det var tre råd til meg selv. Jo, og så er det dette med frykt. Hva som skjer når du møter frykt? Når du sitter der og... Det er så lite produktivt. For det eneste som skjer er at du låser deg selv. Når du blir redd, så gjør du feil. Men hvordan kan man ta så fjerne frykten sin da? Det er, du kunne hørt mange videoer om det. Men for min egen del, jeg er ikke redd for noen ting. For min egen del så ligger det i pusten. Puste med magen. Puste gjennom nesa. Det har en helt annen effekt enn å puste med munnen. Og det å søke etter hver dag. Søke etter det gode. Se hva, ok. Og i det festen, ja, det må jeg si, det er veldig viktig. Og det å gå inn og anerkjenne det. Nå er jeg redd.
Nå er jeg engstelig, jeg skal ha et møte i morgen. Og så snakk om det. Hva er det verste som kan skje? Jeg kan miste barna. Ok. Hva er det beste som kan skje? Jeg kan få hjelp av barnevernet til å få en god omsorg. Bedre omsorg. Gå inn i den dualiteten som dette bringer. Tørre å gå inn på begge sider og se at ja, det kan hende at din verste frykt blir kommet i oppfyllelse, men det kan også hende at du blir positivt overrasket. Og kjenne på det at det er ikke opplagt du kan. Det finnes jækla mye gode saksbehandlere der ute. At du skal møte på en av, beklager ordet, men det var favorittordet som min gamle mor, rassøla. Det er ikke gitt. Ok. Ja, jeg tror det var det jeg hadde lyst til å si i dag. Det var det. Jo, og selvsagt. Hva er det? Noe av det som gir meg ro i hverdagen. Det ene er hun som står her og leker bever. Jeg finner en pinne som den må spises opp. Og den smaker veldig godt. Dyr. Samvære med dyr. Naturen. Gå ut på morgenen og lytte til fuglene. Og musikk. Jeg er musiker, har vært profesjonell musiker siden 2018. Og kom med to nye låter. 16. 16. juni. Den ene heter Love, og den andre heter Love Remix. Fantastisk, lite, fantasifulle titler. Anyway. Du kan faktisk finne... Det er ikke alle deler av naturen jeg er like glad i. Da. Forbaska myggen og sånn kryp de her. Anyway. Jeg skal ikke prøve å selge deg noe, faktisk. Jeg skal ikke si, i motsetning til en del av disse som har forskjellige grupper, så skal jeg ikke si at jeg kan være din konsulent, for det kan jeg ikke. Jeg har mer nok å gjøre på. Men jeg vil bare si... Jeg må få gjort noe med den der også. Jeg må si, ønsker deg lykke til. Og søk det gode. Og rekke ut en hånd til venner, bekjente.